I Dagsrevyen i går sa vi at e-sigaretter inneholder 10 ganger så mange kreftfremkallende stoffer som vanlige sigaretter, med henvisning til en studie utført av det japanske Folkehelseinstituttet. Vi presiserer at dette resultatet ble funnet i kun ett av tilfellene som de japanske forskerne kom fram til. Generelt så viste resultatene at nivået var lavere i e-sigaretter enn i tobakk.